Nu fick jag. Men det var bare... Jeg lurer på om vi skal legge sustain på noen av de andre også, så vi kan få litt sånn ultrafet, sånn super-saw... Super-saw-lyd. Super-saw? Ja, det der han som på den... Det, den. Jeg vet hva det men altså... Det er bare at en pusser to nei til at du... Ja, det er sant.
ting nå, liksom sånn her... Det var liksom mye sånn korpslydende på en måte. Skjønt, går det an å si?